Hei, hei. Parakitten og jeg, vi skal slutte å røyke. Med sluttappen, så skal vi greie det også. Nå har den abstinenser. Her ser du hvor mange dager du har vært røykfri. 3 dager. Nå må vi feire. Ja, vær så god. Artig å lese. Hva som da skjer med kroppen din som man da har blitt bedre. Lungekapasiteten øker. Og bedre blodgjennomstrømning i huden. Så har vi kommet til Åges favoritt. Se så mye penger vi har spart. Da har vi snart penger til å pusse opp buret ditt. Det er lettere å slutte med sluttappen. Last den ned nå i dag. Det var alt fra vårs. Nei, da vil vi ikke si noe. Lykke til da.